It's okay. Følg med. What's up? Det er altså da 8. august i dag. I dag skal vi feire til Svartisen. Det er mandag. Og en av de siste feriedagene mine. Jeg skal feire til Svartisen i lag med han Petter. Som jeg brukte å være der før. I lag med før. Det blir jo jæklig bra. Så akkurat nå så har jeg bare ventet på at han skal komme kjørende her borte. Så, boom, boom. Hvis dere ikke har fått med dere at jeg har fått en ny bil, så måtte bytte ut Audien med en transporter. Jeg måtte ikke, venner. Hallo. Faktisk bare når det skjer noe. Og så er det en annen ting. Tusen takk for at alle dere som ser på, faktisk ser på. Det setter jeg utrolig stor pris på. Og ja, jeg håper å få lagt ut mye mer nå fremover. Det har vært sykt gøy å få lagt ut masse videoer. Ja, så får vi egentlig bare se hva som skjer fremover. Det er litt usikker. Det er mye jobb, og ja. Det blir sikkert noen turer her og der. Så det blir gøy. Det blir gøy. Gjerne trykk på abonner også. Det setter jeg også utrolig stor pris på. Let's go! Boom! Boom, boom, boom! We back! We back! Ok, da er vi klar for en ny dag, ass. Blir det ski. Boom, let's go! Så, ja. Yeah. Skal ikke prate så mye her, men dere ser det bare. Heng med! Boom! Da er vi på tur! Endelig! Faen, på tide nå. Nei, sorry. Det er på tide nå. Det er på tide nå. Nå er det tross alt august, så... Det er ikke så veldig lenge til sesongen begynner igjen, vet du. For noen da, så... Yes, det blir bra. Vi gleder oss. Det kommer til å bli litt. Det blir en lang dag. Så bare heng med. Boom. Yes. Vi er litt oppe i et sånt dilemma her. Nå har vi gått et lite stykke. Og vi finner ikke helt ut av hvordan fjellet vi skal på. Fordi vi er et av de. Det er enten Pottentind eller middagstua. Begge de har vi vært på før. Men akkurat nå er det like fint å dra på begge. Så det er om det skal bli middagstua eller Pottentind. Dere ser ikke den andre da, den ligger bakom her. Og den ene har nedkjøring helt ned, og den andre har mer teknisk. Og det har mulighet til å lage masse forskjellige hopp. Så det er liksom litt etter hva vi har lyst til. Litt usikker der, altså. Vi får se. Ok, da har vi ankommet. Vi tørt støvn her. Boom. Første stegen. Det er herlig. Det er herlig. Livet smiler. Så sykt. Uff. Nei, ja. Blast. Nærmer seg, nærmer seg. Går unna. Boom. We on top. Yes, sir. Ok, det blir en liten camping her nå. Spiselig også. Også, her er bare siste plassen vi var i forrige gang. Så det er klart nice. Så bare gå litt til her nå. Å, fytti gata. Å faen, jeg fikk gås ut. Æsj, faen hvor fint det var. Wow. Ah, faen så kult. Men det var kort siden skal vi være. Så lager vi en tank. Det er den. Ferdig da. Let's go. Lady.
aldri enige om det her dilemmaet vårt. Ja, botten din som du ser der bak, den er nå check. Og så har vi da neste stopp, middagstua, som er her oppe. Får vi bare se hvor langt vi, eller hvor langt vi gidder å gå opp, fordi at klokka er nå 17:30, og i 17:30 skulle det bli skikkelig væromslag. Så vi får egentlig bare se hva som skjer, og tar vi det til Sjønderby, blir det her utrolig bra. Mulighet til å få lage et lite hopp nå, og ja, kose oss. Heng med! Ferdig da! Ok, litt grann anpusten nå, men det går bra. Vi er, ja, 40 høydemeter unna toppen, men helt på toppen her nå ligger det ikke snø, så vi lar bare gå dit. Vi prioriterer. Prioriterer ikke det. Og så er det en slutt på sola her nå. Klokka er, hør så, klokka er 6, så nå er det bare å komme seg ned. Femte turen, nei, femte timen med going. Ja. Femte timen nå. Ja. Så, sykt bra dag. Så er det bare å komme til den siste runden her nå, så er middagstid. Boom! Kos dere. Takk. Det er fire opp hit. Helt sykt. Fire batterier i GoPro'en i dag. Til GoPro'en i dag, men bare ett av de blir brukt. Boom! Jeg er imponerende nesten, ass. Nå for sola, men det gjør ikke noe. Eller, det gjør litt, men det gjør ikke noe. Så nå skal vi kose oss ned gjennom her, og så tror jeg det blir... Det blir dritt bra! Jeg tror det blir dritt bra! Så det er bare å... Kose dere! Følg med! Ja, vi er i hvert fall happy! Vi er happy! Altid happy vi! Heavy, heavy heart, you're a work of art, and do you know that? I am leaving, I got nothing to prove to you. Sometimes we might fall down, but I pick myself up before you. You left me waiting, and now I'm jaded. And I'm a little bit jaded by your love, boy. I think I finally had enough. And I'm so tired of that.
var her vi lagde samhopp. Ja, jeg så det. Det var noe som er godt. Da er vi også kommet ned. Vi har kjørt resten med oss nå. Så det har vært en utrolig artig tur. Og så... takk for at dere faktisk har giddet å sett på. Det var gøy. Det var gøy. Herlig. Så bare følg med neste gang. Satser vi på at det blir bra. Får vi se hva det blir. Wow! Yeah! Peace out!